Hei sann. Så i det siste så har vi sett litt på konisitet og den formen her. Og konisitet er jo når du har dreid noe som har ulik diameter på de to sidene. Så her har vi en mindre diameter på min høyre side, og så en større diameter på min venstre side. Så for eksempel så er det ca. 12 millimeter der, og på denne sida ca. 20 millimeter. Ja, og så har vi da lengden, som er da ca. 48 millimeter. Så da er det, tegner vi det slik som dette, med en liten diameter her og stor diameter der. Og så det er kuttet da fra sida. Så vi ser det fra sida, så vi sendte linja her sånn. Så er det jo dreid, og så øker da diameteren bortover slik. Og måten vi får til det på dreiebenken, det er jo ved å sette kniven litt på skrå, sånn at når han jobber seg bortover, så får vi den endringa da i diameteren. Og her, den formelen, så var det noen som lurte på hvor kommer 28,6 ifra? Så det er det jeg skal vise i denne videoen, og det er faktisk et veldig bra spørsmål. Så den 28,6 her, den kommer egentlig fra noe som heter trigonometri. Trigonometri. Så det er da læren om rette trekanter. Rette trekanter, det er trekanter som har en 90 grader i den ene vinkelen. Så her har vi en 90 grader. Og det vi kan se da fra dette stykket, det er at differansen i diameter er da de to sidene her i trekantene. Så hvis vi tar den største diameteren, for eksempel 5 millimeter, og trekker fra den minste, så får vi en hel millimeter i differanse. Så det er en 1 millimeter større her. Og det betyr at den høyden i denne trekanten, den er da en halv millimeter. Og så er det slik at trigonometri sier at vi kan regne ut den vinkelen med en formel som ser sånn her ut. Vinkel er lik tangens, altså minus 1. Det her sier man tangens invers. Og så tar man høyden og deler på lengden. Så høyden her sånn, og så lengden av trekanten der. Og da kan man finne vinkelen. Så la oss prøve det med 0,5 millimeter. Så vi tar tangens invers. 0,5 millimeter delt på 10 millimeter. Her skriver jeg ikke opp millimeterne, for at millimeter mot millimeter blir 1. Og så taster vi det inn på kalkulatoren, så da trykker jeg på skift, og der som vi har tann, da får vi den tann med minus 1. Og så tar jeg 0,5, og så deler jeg på 10. Da får jeg 2,86 grader, ca. 2,86 grader. Så svaret her er 2,86, og det er jo det samme tallet som vi har her oppe, bare at komma er flytta en plass til venstre. Så når vi har en halv millimeter per 10 millimeter i en sånn økning, så får vi 2,86 grader. Så rett og slett så vil jeg si at denne 28,6, den kommer faktisk fra denne formelen her. Tangens invers, differansen i diameteren, sånn som tidligere, og så delt på lengden. Men så har vi bare halvparten da i trekanten av den totale, så vi hadde en hel millimeter i differanse, og så blir det en halv millimeter i trekanten, så da må vi dele på to en gang. Så der har du hele formelen, og det er der da den 28,6 kommer ifra. Og så kommer jo spørsmålet: er den her formelen nøyaktig? Er den like nøyaktig som denne formelen? Så la oss prøve med litt ulike tall. Så her har jeg laga et diagram. Så her har vi da graderen oppover. Og så her har vi da størrelsen på konen, så altså 1 millimeter i differanse på 10 millimeter, 2 millimeter i differanse på 10 millimeter, 3 på 10, 4, og så videre opp igjennom.
Og hvis vi da regner ut med den vanlige formelen, så har vi da 1 millimeter i differanse delt på 10 gange 28,6. Da får vi, da trykker på den knappen der for å få tallsvar i stedet for brøksvaret. Da får vi 2,86, så den første her, den finner vi der sånn. Og da bruker jeg kryss for å vise at jeg bruker denne formelen. Og hvis vi fortsetter, så øker den med 2,86 hver gang, så vi får 2 der oppe. Da blir den dobbelt så stor. 3, da blir den 3 ganger så stor. 4, da blir den 4 ganger så stor. Så fortsetter det sånn opp igjennom her. Så den formelen, den danner en rett strek, slik som dette. Og så kan vi da sjekke med den andre formelen om dette er nøyaktig. Så hvis vi begynner på, skal vi se, tangens invers, 1 millimeter på 10 millimeter, og så skulle vi gange da med 2. Så første gang så får vi 2,86, så det er helt nøyaktig, det er på samme plass. To, 5,71, 5,72 det der, så det er litt unøyaktig, men det er ikke så unøyaktig at vi får til å tegne det på våres graf. 3, 8,53, så det er cirka her det også. Og så tar vi 4, 11,30, så nå er vi kommet bittelitt under den 11,4. Så det er cirka, her er det cirka 0,1 grader som er i differanse mellom de tallene, altså mellom 11,44 og 11,30. Så kan vi prøve 6. Da får vi 16,69. Og så kan vi prøve 8. Da får vi 21,8. Og det er cirka en hel grad. En hel grad i differanse. Så når du har en kon som har en differanse på 8 millimeter fra den store diameteren til den lille diameteren per 10 millimeter, så får vi en hel grader i differanse. Og da begynner det å bli så unøyaktig at da burde vi bruke denne formelen i stedet. Så det som vil skje er noe større og større differanse på konen det, så vil den flate ut den virkelige formelen, og så formelen vår vil bare fortsette oppover. Så hvis du har en veldig stor differanse i diameteren, så bruker man da denne formelen i stedet. Men for de fleste arbeidsstykker, altså opp til ca. 10 grader, så er det nesten ingen differanse. Og her på 7 millimeter per 10 millimeter, så er det ca. en halv grad i differanse mellom 28,6-formelen og denne tangens inversformelen. Så da vet du hvor den 28,6 kommer fra. Den kommer fra denne her funksjonen som kalles tangens invers, og den bruker man for å regne ut en vinkel i en trekant når man kjenner den høyden og den lengden på trekanten. Og så fant vi også ut at det er nøyaktig opp til 10 grader, og videre oppover mot 18-19 grader, så har vi da en halv grader i feil om vi bruker 28,6-formen. Så takk for at du så på. Hvis du har et spørsmål, så må du gjerne legge igjen en kommentar.